President, jeg vil også understreke at revidert er jo ikke noe nytt budsjettopplegg, så vi mener også vi har vært rimelig tilbakeholdende med forslag, og det ligger en rekke andre forslag som vi selvfølgelig kunne ha vært med og støttet. Men jeg hadde det litt morsomt på søndag. Jeg satt og hørte på, jeg tror det er Søndagsposten, det heter på NRK P2. Der var det en SV-er som la ut om hvor ille det var med Frp og Høyres miljøpolitikk, og så satt jeg samtidig og leste om rederibeskatningen, hvor man direkte straffer de rederiene som var lojale mot regjeringen, og som satte i gang miljøinvesteringer raskt. Nå har rederibeskatningen blitt dekket ganske godt av både saksordfører og foregående taler, president, men det at ikke, vi skjønte i og for seg veldig godt at regjeringen brukte litt tid på å vurdere vårt forslag, for det tok jo veldig lang tid før vi fikk svar på spørsmålet fra statsråden. Så vi satt jo og lurte på hvor mye et forslag om å faktisk fjerne den ulempen man nå påfører de som har gjennomført miljøinvesteringer ville koste. Det koster altså ikke mer enn 37,5 millioner kroner i året i 3 år fremover, hvis man følger regjeringens forutsetning om at halvparten av rederiene går inn på den frivillige ordningen. Og det synes vi, som et signal, tror vi det hadde vært veldig viktig til en næring, og ikke minst til de som var veldig lojale og foretok miljøinvesteringene, at de ikke skal komme dårligere ut. Rederinæringen er en veldig viktig næringsklynge. Det er veldig viktig å ha den med på laget for også å få miljøinvesteringer fram i skipsfarten, og det tror vi regjeringen hadde kommet til å tjent på sikt. Så det forslaget ligger der, det er ennå ikke for sent å snu. Så til et par andre ting som vi har tatt opp i revidert, for vi går inn for at man nå tar tak i BSU, og det skyldes jo at Finanstilsynet kom med nye forskrifter, eller nye råd til finansinstitusjonene om boliglån i mars, president, der man går inn for at det skal være minimum 10% egenkapital ved kjøp av bolig. Det er jo et fornuftig krav. Det bør være egenkapital når man kjøper bolig, men da mener vi at man også skal stimulere ungdom, og foreslår at man både hever taket, vi hever det årlige beløpet, og vi hever også alder i ordningen for å gjøre den bedre for ungdom. Videre foreslår vi også at SkatteFUNN forbedres og tas tilbake til det den var under Bondevik II-regjeringen. Vi har, ikke de siste årene, men i starten på den rød-grønne regjeringen, så vi en rekke forsøk på å stramme inn igjen SkatteFUNN, og også byråkratisere ordningen. SSB hadde en gjennomgang i rapport nummer 2, 2008, som var veldig god for SkatteFUNN. Det er en ordning som gir god effekt, og som gir mye innovasjon for hver krone som staten sender inn. Og det skulle ikke være noen grunn til å ikke forbedre ordningen, særlig nå med krisen ute i Europa, hvor vårt næringsliv egentlig har bare en måte å møte den på. Det er å bli mer innovativt og satse mer på forskning og utvikling og kunnskap over tid. Grunnrentebeskatning for småkraftverk er en annen viktig sak. Småkraft er et betydelig potensial for investeringer rundt omkring i Distrikts-Norge. Og det å heve grunnrentebeskatningsnivået opp til sånn at det omfatter hele småkraftsegmentet, altså opp til 10 megawatt eller 11 000 kVA, det tror vi er et viktig tiltak for å stimulere til investeringer innen småkraft. Så har vi en del andre saker som er gjenkjennelige, som blir gjentatt. Arbeidsgiveravgift for lærlinger på halv sats. Vi fjerner arveavgiften. Det tror vi er viktig for å få i gang generasjonsskifte i norsk næringsliv. Og vi foreslår at individuell pensjonssparing beløpet heves til 40 000 kroner, og ikke minst at man nå går igjennom sånn at man får symmetri mellom inn- og utbetalinger når det gjelder pensjonene, president. Så til slutt så er det et lite sleivspark til regjeringen, for man fjerner adgangen til å levere momskompensasjonsoppgaver på papir. Det er vi enig i. Tiden er vel kommet for det. Men der omtaler man gevinsten som betydelig, men man har ikke engang tatt seg bryderi med å beregne hvor stor gevinsten er, og man tar ingen vurdering av hvem som skal nyte godt av gevinsten.
Det er altså intet press på skatteetaten for også å ta ut effektiviseringsgevinsten. Det synes vi sier mye om hvordan regjeringen håndterer de offentlige etater. Takk.